så blir de stående disse tre, tro, håp og kjærlighet, og størst blant dem er huslånet. Hjertelig velkomne til premieren på Skue TV. Dette er vi utrolig spent på, og vi er utrolig glad for å kunne ønske velkommen til en helt annerledes kundeopplevelse i Skue Sparebank regi. Vi lever i en ganske vanskelig og annerledes tid. Det betyr jo at vi ikke kan møte dere på fysiske kundearrangementer sånn som vi egentlig ville ha gjort. Og derfor så har vi bestemt oss for å gjøre det på en annen arena, nemlig her på Skue TV. Vi håper å kunne gi dere noen publikums- og kundeopplevelser som er litt annerledes. Og det skal vi gjøre hver måned fremover, i hvert fall fram mot sommeren. Første gjest i Skue TV er mangeårig spaltist i Aftenposten. Han er tidligere biskop i Tunsberg bispedømme, og han er en foredragsholder som mange har lært å sette stor pris på over hele landet. Og det er en glede og en ære å ønske deg hjertelig velkommen, Per Arne Dahl. Takk skal du ha, Per. Du, når vi har snakket sammen i forkant, så har du vært innom dette med å finne håp i det håpløse. Hva legger du i det? I krevende tider så er det fryktelig viktig at vi ikke mister håpet. For da mister vi på en måte hele livsgrunnlaget. Og jeg ble satt litt på spor av dette, ok, gjennom jobben min på Modum Bad. For det er jo hele poenget. Å gi folk et håp når de ikke klarer å håpe. Og tro på de som ikke klarer å tro på seg selv. Og jeg husker jeg ble invitert til Mosjøen på noe lignende som dette. Håpseminar. Både for folk flest og for næringslivet i Mosjøen, sammen med Thorvald Stoltenberg. Og han skulle snakke om håpet i politikken, og jeg om håpet i menneskelivet. Og det var han som var desidert best, det må jeg virkelig si. Men jeg husker avslutningen på foredraget hans. Han fortalte om det siste offisielle oppdraget han hadde som utenriksminister i Norge. Han var på statsbesøk hos Václav Havel i Tsjekkia. Og det kom mange hundre på siste pressekonferansen, for da hadde det begynt å ryktes at Havel ville tre tilbake som president. Og så var det, forteller Thorvald Stoltenberg, en norsk kvinnelig journalist som reiste seg, og så spurte hun Havel. Mr. Havel, si meg, i krevende tider som nå, er de optimist eller pessimist? Og da svarte Havel, sier Thorvald Stoltenberg, jeg er ikke optimist, for jeg tror ikke at alt går bra. Men jeg er heller ikke pessimist, for jeg tror ikke at alt går dårlig. Jeg er snarere håpefull. Og så føyer Thorvald Stoltenberg til. Jeg er også håpefull. Fordi jeg har den tro at ethvert menneske, enhver kommune, ethvert fylke, enhver nasjon, fortjener et håp. I det ligger vårt dypeste verd som mennesker. Bra sagt. Bra sagt av en spennende og bra mann, opplagt. Vi gleder oss til å høre hva du har å fortelle oss på Skue TV i dag, Per Arne Dahl. Nå er scenen din. Tusen takk. Onsdag 11. mars 2020 så hadde jeg begravelsen til artisten Jahn Teigen i Tønsberg. Og det var en av de siste store samlinger i Norge før torsdag den 12. mars, hvor statsminister Erna Solberg holdt sin tale, og Norge ble stengt på grunn av koronapandemien. Jeg husker veldig godt fra den begravelsen at hun som i mange år var kona til Jan, hun Anita Skorgan, hun sang Jans låt «Jeg vet det går bra til sist»,
for jeg en optimist. Dagen ble jo sånn sett også en slags avskjed med optimismen, i alle fall for en kort periode. For akkurat da, i mars i fjor, da ble vi redde. Vi ble litt på vakt. Jeg husker vi vasket hender, og vi knyttet litt never mot politikere som vi ikke syns tok situasjonen på alvor i utlandet. Og noen av oss foldet hender fordi vi var redde. Jeg husker Theo, et barnebarn på 5. Han kom til meg og så sier han, Beppe, dette ganske kummelt, og nå kan vi ikke klemme en gang. Jeg skjønner Theo veldig godt. Jeg heldig i livet som har en god familie, men jeg også heldig fordi jeg i 50 år, og mer enn det, har hatt en kjempegod kompis i Drammen, Bjørn Ove Ødegård, med røtter i Numedalen og med røtter i Drammen. Han har livnært seg av klesforretninger i gamle Buskerud fylke, Ødegård herre og Ødegård dame. Og så han bestefaren til en bra fotballspiller fra Drammen som heter Martin, og som i utlandet. Før jul så ble Bjørn og jeg invitert av Kirkens Bymisjon til en samtale om hva denne krevende tiden har gjort med forholdet vårt til livet og til arbeidet vårt. Bjørn Ove som forretningsmann og familiemenneske, og jeg som mangeårig sjelesørger, som har forsøkt å trøste folk, og familiemenneske. Og vi ble ganske fort enige om at utfordringen vår nå går på to plan. Hvordan pandemien utfordrer livene våre, livskvaliteten vår og arbeidet vårt, og nødvendig næringsvirksomhet. Rett før vi skulle ha denne samlingen, så ble jeg oppringt av en journalist som spurte meg, «Si meg, Dahl, når tror du det sannsynlig at vi kan komme tilbake til det normale, slik det var før mars?» Jeg skjønte spørsmålet. Det var godt ment. Men da måtte jeg si til han, «Kanskje vi ikke skal tilbake til det som var normalt. Det gjelder både liv og næringsvirksomhet. Kanskje heller tenke fremover mot noe som kan bli enklere, sannere og bedre enn slik vi levde før mars 2020. Kanskje, venner, mindre meg og mitt, og mer deg og ditt. Mindre ego og mer fellesskap. Mindre lange, dyre reiser og mer kortreiste gleder. Mindre grådig forbruk og kanskje litt mer nøkternt liv. Eller som besteforeldrene mine praktiserte det, mindre gourmetmat og mer naboskap. Derfor lengter vi nå etter å kunne stikke innom hverandre og ikke tenke, er vi 2 eller 3 eller 5 eller 10? Og vi som heldige og får leve våre liv i Drammen, i Eiker, i Midtfylke, på Ringerike, i Numedal eller Hallingdal eller Hemsedal, vi jo så heldige at vi har døgnåpen natur, uten inngangspenger. Vi har lange tradisjoner på vennskap, familieliv, naboskap og dugnadsglede. Vi har muligheter til å gjenerobre tiden, for tid liv. I tidligere Buskerud, fra Drammensfjorden til fjella, så har jeg møtt så mange kloke mennesker i alle aldre, som har så sans for disse verdiene, som vi nå må lære oss å ta vare på, og som Fjellskogens dikter Hans Børli setter ord på i dette diktet. Velsignet være de enkle ting, de trofaste ting, som stillferdig hos oss i dagene, og fyller dem med duft som av hvitskurt tre.
god redskap i hendene, grovt brød når du er sulten, et ly mot uvær, noen som venter på deg og hører at det er du som trår i ganggulv. Ja, venner, mer av disse enkle, verdifulle erfaringene. Ikke tilbake til stress og reisegalskap og materialisme. Men også det andre var Bjørn Ove opptatt av. Han var jo kjøpmann, bedriftseier og ansvarlig for mange menneskers liv, både unge og gamle, med betjening av lån og utgifter. Rett før vår samtale så hadde jeg besøkt et par som jeg hadde viet i koronatiden i Skåbu i Gudbrandsdalen. Og da måtte jeg fortelle om et fantastisk dørskilt som hang på døra i deres nybygde hus i Skåbu. Og der står det, som dere nå ser på bildet, så blir de stående disse tre. Tro, håp og kjærlighet, og størst blant dem er huslånet. Tenk det. Ja, det handler både om våre liv og om en nødvendig verdiskapning. Det handler om livskvalitet og om vårt livs grunnlag. Derfor er det prisverdig at Skue Sparebank tar dette initiativet med Skue-TV. For nå er det ikke tid for å resignere og gi opp, men heller å resignere, undertegne på nytt et forhold til livet som kan bringe oss videre. Slik den mannen sa som jeg har lært mest av om håp, nemlig gründeren, han som startet virksomheten på Modum Bad på 50-tallet, Gordon Johnsen. Noe av det siste han sa i Olavskirken, det var: kjære alle sammen, og han brukte en dyp stemme, det er noe som er sannere enn å si, så lenge det er liv, er det håp. Så lenge det er håp, er det liv. Det står så mye på spill nå, at vi må lære oss å spille sammen, og ta vare på hverandre, og vise at vi bryr oss. Det handler om å se hverandre, kjenne hverandre og bry seg om hverandre. Vi er avhengig av hverandre som enkeltpersoner og bedrifter, for hele verdikjeden står på spill. Til slutt, hvorfor setter jeg altså kompisen min Bjørn Ove så høyt? Jo, fordi han hele veien, og nå i et krevende år med pandemi, har tatt vare på sin klokkertro på å holde sammen livskvalitet og verdiskapning, og håpets avgjørende betydning. Og dermed er vi tilbake til Jahn Teigen som vi begynte med. Vi tror egentlig han når han synger i låten sin «Jeg vet det går bra til sist, for jeg er en optimist». Det er i alle fall mye bedre å tenne lys enn å forbanne mørke. Og når til og med min eldre onkel i Østfold forleden sa til meg, Per Arne, nå er det tid for å gønne på og ente gi opp. Da er det nesten som jeg må ta meg lua. Når godt voksne mennesker tar vare på håpet, da må da vi som er litt grann yngre, og særlig godt voksne og ungdom, ta vare på håpet. Men noen ganger så tærer det litt på. Vi blir så slitne og oppgitt av en vanskelig livssituasjon, eller vanskelig arbeidssituasjon, eller mangel på arbeid, at vi fristes til å gi opp. Er det noe jeg har lært fra 30 år på Modum Bad, så er det at det finnes ingen fortid som er så bedrøvelig at ikke fremtiden kan bli bedre. Det finnes ikke noen tid som er så bedrøvelig at vi ikke kan hente noe som næring for fremtiden.
Derfor altså, til sist, i stedet for å resignere, kan vi resignere. Det er derfor Skue Sparebank også ønsker å vise at de bryr seg med folk. Og det er derfor de som jobber der har et ønske om at i stedet for å gå med bekymringen alene, så kan du oppsøke folk som vil deg vel, så du ikke resignerer, men kan resignere og kanskje starte på nytt. Du, tusen takk skal du ha. Det var utrolig interessant å høre på. Nå er vi tilbake her i koronaavstand i stolen i studio, Per Arne Dahl. Jeg har lyst til å spørre deg, hvis du ser tilbake på året som har gått, er det en spesiell hendelse du tenker spesielt på? Ja, det er det, Per. Og det handler om at mor døde 99 år gammel. Og det var jo et krevende siste år, både for nasjonen, men også for henne, med mye sykdom. Og vi har bare ei mor. Hun har vasket fotballstrømpene mine. Hun har laget middag. Hun har smørt matpakker. Og så kom jeg der for å ta avskjed med henne. Og dette som nå hendte, det skjedde noen dager før hun døde. For mutteren har ikke vært noen ordets dame. Det var en far som tok seg av taler og skrive litt. Hun har vært en bordets dame, en gjestfrihetens mor. Sigrid født Ulmo fra Gudbrandsdalen, fra Sel. Og så står jeg der, og det er litt sånn høytid når det nærmer seg slutten. Og så plutselig, vet du, så reiser mutteren seg opp i senga. Og så sier hun, Liberit, Marianne, Per Arne, det er barna hennes. Hør, jeg har kjempet. Jeg har slitt. Den som gir seg er en skitt. Det er motto mitt. Vet du hva? Det var som vi begynte å klappe alle tre. Jeg tenkte, det er mora vår. Som tross for krevende tider bevarer mot, mening og håp. Grattis, mutteren. Tusen takk for at du hadde mulighet til å være vår første gjest i Skue TV, Per Arne Dahl. Tusen takk for innsiktsfullt foredrag og flotte historier. Vi avslutter første episode akkurat nå. Håper du har sett på og har fått en god opplevelse gjennom Skue TV. Så er det sånn at Skue Sparebank er nasjonal samarbeidspartner med organisasjonen MOT. De henvender seg i all hovedsak til ungdommen som vokser opp rundt oss, og det er utrolig hyggelig at vi skal møte MOT og få et ordentlig ungdomsbudskap i neste episode. Vi håper du ser på det altså.